Velkommen til Folket Direkte. Vi skal i dette programmet ta for oss 1814-grunnloven, også kalt for Eidsvoll-grunnloven. Og vi har en titel på dette programmet som heter «Vi burde hatt en grunnlov». Og Robert Aasen, som sitter ved siden av meg her, skal nå ta for seg denne grunnlovens paragraf 100, som også er ytringsfrihetsparagrafen. Robert, hva har du å si når det gjelder paragraf 100 i 1814-grunnloven? Ja, jeg har en del å si om den. Ja. Det står jo der at ytringsfrihet bør finne sted. Og hva betyr det? Det betyr jo at vi burde hatt ytringsfrihet. Altså, vi har ingen ytringsfrihet. Nei. Så, og det er jo litt merkelig, for alle har jo gått ut ifra at vi har ytringsfrihet, men her står det i grunnloven at vi ikke har det. Og så står det videre i annet ledd. Ingen kan holdes rettslig ansvarlig for å ha meddelt eller mottatt opplysninger, ideer og budskap. Og det er jo fint. Da kan det jo se ut som vi har ytringsfrihet. Men så kommer det som ødelegger alt sammen. Med mindre det lar seg forsvare holdt opp imot ytringsfrihetens begrunnelse i sannhetssøken, demokrati og individets frie meningsdannelse. Og det rettslige ansvar bør være foreskrevet i lov. Så aller først så står det at ytringsfrihet bør finne sted, og at ingen kan holdes rettslig ansvarlig. Og så står det at det må forsvares. Så man må altså først begrunne hvorfor man vil ytre seg om noe. Det må forsvares. Og hva skal det forsvares med eller i? Eller det blir veldig vanskelig. Og så kommer det da i siste setning. Det rettslige ansvar bør være foreskrevet i lov. Men først så skriver de jo at ingen kan holdes rettslig ansvarlig. Og så kommer de etterpå og så sier at man har et rettslig ansvar, og at det bør være foreskrevet i lov. Man har altså et rettslig ansvar som ikke er begrunnet i noen lov. Ikke lovbestemt. Så, og det grammatikalske her, at man skriver med mindre. Ja, hva betyr det? Med mindre eller med mere? Det lar seg forsvare. Så enten har man jo ytringsfrihet, eller så har man det ikke. Man skal jo ikke forsvare det man ytrer hvis man har ytringsfrihet. Og når de da først skriver at ingen kan holdes rettslig ansvarlig, og så etterpå så snakker man om at man har et rettslig ansvar. Det blir helt meningsløst. Ja, bare sånn innledningsvis, som det står at ytringsfrihet bør finne sted. Bør. Det er jo bare en mening. Det er jo ikke noe som vi har. Det innledningsvis så sier man jo at vi har ikke ytringsfrihet. Nei, det er jo bare Så alt det som er skrevet i ettertid, det har jo ingen mening. Nei. Egentlig. At det bør finne sted er jo bare en mening om noe som noen har, om at man burde hatt ytringsfrihet. Ja. Og det kan man jo være enig i. Ja. Men det betyr også da at man ikke har ytringsfrihet. Så man kan jo ikke skrive i en lov at man burde ha en lov som sier at man har lov. Jeg har forstått det slik at i den nynorske versjonen så står det at ytringsfrihet skal finne sted. Hvordan tolker vi det? Ja, det er jo noen som mener at det skal tolkes, at bør skal tolkes
til at det betyr skal. Men ja. det gjør jo ikke situasjonen noe bedre, for det betyr jo bare at, at man skal ha det en gang i fremtiden. Det sier også at man ikke har det nå. Nei. Så det blir ikke noe bedre det, om det står skal eller bør. Det blir kanskje nesten enda verre. Det er like diffust, begge deler. Begge deler er like diffust. Ja. Så man kan jo ikke først si at man, har lov til noe, slik som det står her, og at man ingen kan holdes rettslig ansvarlig, og så kommer man etterpå med et rettslig ansvar. Så det blir bare babbel. Ja. Og i neste ledd så står det frimodige ytringer om statsstyret og hvilken som helst annen gjenstand er tillatt for enhver. Ja. Ja, og det høres jo også fint ut, og det er vi jo enige i. Men så kommer neste setning som ødelegger den første. Det kan bare settes klart definerte grenser for denne rett, der særlig tungtveiende hensyn gjør det forsvarlig holdt opp imot ytringsfrihetens begrunnelser. Så man kan sette grenser for frimodige ytringer, og den kan man sette opp imot ytringsfrihetens begrunnelser, men man har jo ikke skrevet hvilke begrunnelser det skal være. Så her blir det en gjettelek. Hva kan man si? Hva kan man ikke si? Har man ytringsfrihet? Har man ikke ytringsfrihet? Hva er straffbart å si? Ingenting står her om det. Og så står det, forhåndssensur og andre forebyggende forholdsregler kan ikke benyttes med mindre det er nødvendig for å beskytte barn og unge mot skadelig påvirkning fra levende bilder. Brevsensur kan ikke settes i verk utenfor anstalter. Altså, først så sier de at forhåndssensur og andre forebyggende forholdsregler kan ikke benyttes, og så kommer dette med mindre, som man ikke egentlig vet hva betyr, for det er gal bruk av grammatikken. Man kan ikke argumentere i denne sammenheng med mindre eller med mere. Nei. Med mindre av hva? Med mere av hva? Så når man da sier at forhåndssensur og andre forebyggende forholdsregler kan ikke benyttes, og så kommer det da en setning med at det kan benyttes. Så den ene setningen slår den andre i hjel. Og så fortsetter det på samme måten. Enhver har rett til innsyn i statens og kommunenes dokumenter, og til å følge forhandlingene i rettsmøter og folkevalgte organer. Ja, alle har altså rett til innsyn i statens og kommunenes dokumenter, og til å følge forhandlingene i rettsmøter og folkevalgte organer. Det har man rett til. Alle har rett til det. Men så kommer det igjen at det kan i lov fastsettes begrensninger i denne rett ut ifra forskjellige ting som ikke er spesifikt skrevet. For det står, det kan i lov fastsettes begrensninger i denne rett ut fra hensyn til personvern og av andre tungtveiende grunner. Men det står ikke hvilke tungtveiende grunner. Det er helt opp til en dommer eller politiet til å vurdere akkurat som de vil. Og til slutt så kommer det som er jo, virker helt tåpelig i denne sammenheng. Det påligger statens myndigheter å legge forholdene til rette for en åpen og opplyst offentlig samtale. Og så driver de å lage begrensninger på en åpen og opplyst samtale hele veien. Så det ene slår det andre ihjel. Så man vet egentlig ikke hva man vet ikke hva man har lov til å si. Så
Så det, det man kan konkludere med når det gjelder grunnlovens paragraf 100, det at man ikke, man har ikke ytringsfrihet. Det man har, det bare en politisk betinget ytringsmulighet. Ja. Det det vi har. Det sant. Nei, vi kan bare konkludere med det at vi har ikke ytringsfrihet. Vi har heller aldri hatt det. Og vi kommer heller aldri til å få det. Jeg holder på å si med mindre. Med mindre? Ja. Med mindre vi fjerner hele den gamle grunnloven og Stortinget og parlamentet og hele systemet. Ja. Når det står ytringsfrihet bør finne sted, hvordan ville det høres ut om vi for eksempel sier at grunnloven bør finne sted? Det jo like dumt. Ja, for det forteller jo det at det her bare babbel. Det har ingen relevans. Og man driver og oppretter ytringsfrihetskommisjoner og det ene med det andre, og hva som man bygger det på. Vi har ikke ytringsfrihet. Så de kan legge ned alle kommisjoner og ytringsfrihetsforbund og hva det måtte være. De har ingen hensikt, for de fyller ingen funksjon. Og vi har ikke ytringsfrihet. Nei, egentlig så spiller det ikke noen rolle om paragraf 100 står der eller ikke står der. Det eneste grunnen til at den står der, det for å gi oss et inntrykk av at vi har ytringsfrihet. For hele paragrafen jo en svindel, et bedrag, og den villedende, og den grammatikalsk feil. Det man kan ikke skrive på den måten her. Men vi har snakket om det tidligere, det her med grunnloven, det jo en kontrakt, ikke sant? Det jo en kontrakt. Ja, alle lover jo en kontrakt. Ja, og hvis en kontrakt uklar og at det ikke oppfyller intensjonen, så jo kontrakten ugyldig. Ja, hvis kontrakten en svindel og et bedrag og villedende, da det jo opplagt at kontrakten ikke gjelder. Man kan ikke lage en slik kontrakt. Nei. Så skal man lage en lov, så må jo loven være klar og tydelig slik at vi forstår den. En lov skal ikke tolkes, den skal forstås. Og den skal være lett forståelig. Ja. Og skal det være en lov, så må den være logisk. Og når man skriver at man på den ene siden at man ikke kan holdes rettslig ansvarlig, og så i neste øyeblikk så sier man at man kan holdes rettslig ansvarlig for det samme, ja, da blir jo alt meningsløst. Hele loven er bare villedende, og rett og slett, hvis man lager en sånn kontrakt, burde man bli straffet for å lage noe sånt. Ja. Det kan man si. Det var en ting jeg ville ta opp her. Grunnen til at vi begynte å se på det her, det var jo det at du oppdaget noen som hadde, hva skal jeg si, begynt å kikke på noe som de kalte for quantum grammar syntax. Ja, analysere setninger og se om de var bygget opp korrekt ifølge grammatikalske regler. Ja. For å se om det blir en riktig mening her, både forlengs og baklengs. Ja. Fordi at en setning, den må bety det samme, man må komme til det samme resultat, enten man leser den forlengs eller baklengs. Hvis man kommer til forskjellig resultat, så er setningen feil bygd opp. Man kan jo gå... Man kan si det sånn at fordi broen er over elven, så må elven være under broen. Og da må man også kunne si at fordi elven er under broen, så må broen være over elven. Og da blir det samme mening og det samme bilde, uansett hvilken vei man presenterer. Så
Og hvis broen plutselig under elven og elven over broen, da det noe som gærent. Ja, det noe gærent med setningen. Ja. så man kan jo si det sånn at når 1 pluss 2 blir 3, så må 3 minus 2 også bli 1. Mm. Så språk her og grammatikk, det kan sammenlignes med matematikk. Så hvis... Hvis man kommer til motsatt betydning når man leser baklengs, så er det noe feil med setningen. Og når man leser disse lovene og grunnloven, så er det jo slik hele tiden at det blir forskjellig konklusjon når man leser den ene veien, leser setningen den ene veien eller den andre veien. Ja. Og slik kan man jo ikke lage lover. Nei, men det har de gjort i 1814 grunnloven. De har jo skrevet det, altså paragraf 100 er et grelt eksempel på hvordan den grunnloven egentlig fungerer, for det er jo flere paragrafer vi skal kikke på. Ja, men jeg må jo bare nevne det at når man skriver her i bokmålsform at ytringsfrihet bør finne sted, og så når man snakker med folk, så sier man at det betyr at det skal finne sted, og så står det på nynorsk at det skal finne sted. Mm. Så her har man brukt to ord med forskjellig mening. Det ene er en ordre, skal, og det andre er en mening, bør. Man kan jo ikke bruke to forskjellige målformer med forskjellig betydning av ordene i den samme loven og når det gjelder den samme setningen. Så man må jo lure på hvorfor har man skrevet det slik? Er det bevisst for at det skal være villedende å få oss til å tro at vi har ytringsfrihet når vi i realiteten ikke har noen ytringsfrihet i det hele tatt? Bare en politisk betinget mulighet til å ytre oss. Og vi vet jo ikke hva vi har lov til. Nei, det ser vi jo i hverdagen, altså hvordan myndighetene behandler folk som har ytret seg, eller hva jeg ser på Facebook, eller sosiale medier, eller, og så videre, så har vi ikke ytringsfrihet. Det er bare å konkludere med det, for det står ikke i grunnloven at vi har ytringsfrihet. Nei, politidirektoratet konkluderer jo med at det man sier, det man uttrykker, det kan man ikke vurdere på forhånd. Mm. Om det er lov eller ikke, det må vurderes i ettertid. Ja. Ja, da blir det jo bordet fanger da. Man kan jo ikke ha en rettsstat bygget på det prinsippet. Nei, og det er jo andre prinsipper vi skal se på her. Hvilke paragrafer var det vi hadde i tillegg til paragraf 100? Det er jo bare paragraf 1 og 2. Ja, og paragraf 49. 49 spesielt, ja. Så vi kan jo godt ta paragraf 49 med en gang. Det kan vi gjøre. Ja, det er ikke for ingenting vi har valgt titlen. Vi burde hatt en grunnlov. Så det kan vi tenke litt over. Og så kan jo seerne være med og konkludere selv. Har vi ytringsfrihet, eller har vi det ikke? Eller har vi en grunnlov, eller har vi det ikke? For en grunnlov kan ikke være slik skrevet, slik som Robert Aase redegjør for her. Det går bare ikke an. Ja, i tillegg så har man jo laget noen lover angående ytringsfrihet som begrenser ytringsfriheten, men de lovene er også uklare. Det står at det bare kan settes klart definerte grenser. Ja, men det er ingen klart definerte grenser. Så... I den sammenhengen med paragraf 100, så eksisterer de ikke. Nei, det eksisterer ikke. Så, ja, vi kan jo tenke litt mer på den paragrafen, om det er noe mer å si. Vi kan komme tilbake til den, men foreløpig så skulle dette her være mer enn nok til å tilintetgjøre hele paragrafen.
Ja, det er rett. Ja, vi kan jo vi kan prate litt grann om paragraf 49 da, som står under kapittel om kapittel C om borgerrett og den lovgivende makt. Mm. Det er også en viktig paragraf. For der står det at folket utøver den lovgivende makt. Og det er flott. Det hadde vært veldig fint. Og alle, alle liker det som står der og er enige i det. Ja. Men så har man dette med, med svindelen igjen da. At man kommer med, med, med sånne adverb og adjektiver som, som slår ihjel den setningen man begynner med. For her står det folket utøver den lovgivende makt ved Stortinget. Mm. Og når det står ved Stortinget, ja, da betyr det at folket ikke utøver den lovgivende makt. Da er det Stortinget som utøver den lovgivende makt. Ja. Så det er også en svindelsetning som er egnet til å villede folk til å tro at folket utøver den lovgivende makt. Man kan ikke skrive i en lov at folket utøver den lovgivende makt når de ikke gjør det. Det er jo en løgn. Ja, det har jo innprentet oss med det at vi har et, et representativt folkestyre, hva det nå enn legger i det da, men det er jo det vi har fått høre, og ja vel? Ja. På hvilken måte? Ja, men her står det ved Stortinget, hvis man da leser den, leser den setningen andre veien, da vil det jo bli slik at Stortinget utøver den lovgivende makt ved folket. Så da får setningen en helt annen betydning, og da må setningen være gal. Grammatikalsk gal. For den, det, i det ene, ene veien er det Stortinget som utøver den lovgivende makt, og den andre veien så er det folket som utøver den lovgivende makt. Og da, da blir alt misvisende. Så man kan jo si det at vi har en villedende lov, og vi kan si det samme om disse såkalte representantene våre, at de er ikke våre ledere, de er våre villedere. Så står det også her i paragraf 49 i annen setning, første ledd. Stortingets representanter velges gjennom frie og hemmelige valg. Ja, så disse representantene vi velger, de representerer ikke folket. De representerer Stortinget. Så folket, de har bare mulighet til å velge de som skal representere Stortinget og makta. Og ikke folket. Og vi får jo ikke lov til å stemme direkte på representanter engang. Vi må bare stemme på partier. Og partiene nominerer de som kan velges. Mm. Og utøver den lovgivende makt. Og så partiene bestemmer jo egentlig hvem som skal velges. Ja, det er partiene som har hele regien her. Ja. Og når disse representantene da kommer på Stortinget, så er det de som utøver den lovgivende makt. Og folket, de er satt helt på sidelinjen. De har ingenting å si. Etter at de har puttet stemmesedlen i urna, så er de tilintet gjort. Ja, det er jo rett og slett en blanko fullmakt man gir dem, å levere denne stemmesedlen. Og en blanko fullmakt, det vet vel de aller fleste hva det er for noe. Så det har jo ingenting med frie valg eller det å stemme. Du gir de makten. Ja, så vi har jo ingen, for at når man har levert stemmesedlen, så med samme den droppes i urna, så er vi altså politisk umyndiggjort. Vi har ingenting vi skulle ha sagt, og da merker vi, hvis vi ønsker å få inn et debattinnlegg i den statsstyrte pressen og media, ikke sjans. Du får ingen muligheter til å ytre deg på noen som helst måte, så det slår igjen tilbake på paragraf 100. Vi har ikke mulighet til å være med og påvirke vår egen fremtid overhovedet.
Nei, så hele folket jo umyndiggjort på denne måten her, med denne svindelen, dette bedraget. For når vi stemmer, så stemmer vi ikke for å få innflytelse. Vi gir ifra oss all innflytelse, vi gir ifra oss all vår myndighet, så vi gjør oss selv umyndige som små barn, og overlater alt til disse stortingspolitikerne. Ja. Så da har vi tilintetgjort oss selv fra all innflytelse. Ja. Derfor er det veldig viktig å belyse det, og derfor har vi tatt for oss grunnloven og påpeke disse feiler og mangler, for at folket, dere som ser på, skal forstå hva det egentlig er vi er underlagt, hvilket lovverk, og hvorfor vi har det som vi har det i Norge i dag. Ja. Jeg kan jo også nevne annet ledd her i paragraf 49. Der står det at innbyggerne har rett til å styre lokale anliggender gjennom lokale folkevalgte organer. Så innbyggerne har rett til å styre lokale anliggender gjennom folkevalgte organer. Og der har du en sånn fin setning, det begynner med en fin setning, og så kommer det en annen setning som slår den første setningen i hjel. For da står det nærmere bestemmelser om det lokale folkevalgte nivå fastsettes ved lov. Altså først så har vi rett til å styre, og så skal man sette bestemmelser om et nivå for denne bestemmelsesretten. Og det, da skal man sette et nivå i en lov, altså et folkevalgt nivå som skal fastsettes ved lov. Og da må man jo spørre seg, hvordan fastsetter man et folkevalgt nivå i en lov? Hvilket nivå, hva er det man prater om her? Man kan snakke om nivået på flommen i Glomma det og det året, men et folkevalgt nivå, hva er det? Er det høyden på de som skal velges, eller er det antallet? Så hvis nivået er fastsatt i lov, hvordan kan det da være folkevalgt? Hvordan kan nivået være folkevalgt hvis det er fastsatt i lov? Så alt er bare babbel og villedende og svindel og bedrag. Så man skriver en setning først hvor man forteller at man har rett til det og det, og så etterpå så sier man at den gjelder ikke allikevel. Det går igjen hele veien i hele denne grunnloven. Så en kontrakt som er nærmere en svindel, det er jo vanskelig å komme. Og her svindler man altså et helt folk, en hel nasjon, blir bedratt og ført bak lyset til å tro at man har rettigheter som ikke eksisterer. Så vi burde hatt en grunnlov? vi burde hatt en grunnlov, for vi har ingen lov. Det er bare babbel og svindel alt sammen. Så vi kan jo gå litt videre her og begynne med paragraf 1. Og der er det også litt av hvert. Ja, det er interessant det her. Litt av hvert å si. Jeg håper dere følger med da, hvordan vi resonerer, og hvordan dette avsløres, hvordan denne grunnloven faktisk ikke er en grunnlov. Nei, hvordan den er bygd opp for å villede oss og til å tro at vi har noe vi ikke har. For i paragraf 1 så står det kongeriket Norge er et fritt, selvstendig, udelelig og uavhendelig rike. Jaha, det står at det er et kongerike. Da må vi huske det. Og i neste setning så står det dets regjeringsform er innskrenket og arvelig monarkisk. Og her har vi en sånn rar setning igjen, som enhver norsklærer ville ha skrevet feil på. Dets regjeringsform.
altså kongerikets regjeringsform, den er innskrenket. Er innskrenket. Ja, hva innskrenket? Hva er den innskrenket ifra, og hva er den innskrenket til? Og det står det ingenting om. Det står ikke noe om det, den er innskrenket. Og så har man brukt to verb etter hverandre. Du kan ikke ha to verb i en setning, å være og innskrenke etter hverandre. Det går ikke. Og så kommer det også arvelig monarkisk. Og det er jo forståelig. Altså, kongeriket Norges regjeringsform er arvelig monarkisk. Og det må den jo være når det er et kongerike, så det er logisk. Men da har vi, ja... Ja, nei, jeg ville bare skytte inn der. Arvelig monarkisk, vi har jo alle rett og spekulert på, vi får ha stortingsvalg, det får vi lov til å ha. Men vi får ikke lov til å ha regjeringsvalg, vi har aldri fått lov til å velge vår regjering. Nei. Og grunnen til det ligger vel, for det står vel også i grunnloven, Robert, at kongen velger selv sitt råd. Ja, det står det. Ja. Og derav er det vel også det begrepet kongen i statsråd. Ja, det er jo en grunn til at vi har kongen i statsråd. At kongen er med en gang i uka. Ja. Med alle ministrene, alle statsrådene. Hvorfor er han der? Det er jo klart han er der. Det er jo et kongerike, og det er en monarkisk regjeringsform. Og da er jo kongen, han er jo sjefen for regjeringen. Ikke sant? Det står jo her, det. Ja. Så der ligger altså hun begravet i at vi aldri får lov til å velge regjering, for sånn som det er skrevet der, så er det jo kongen faktisk som er regjeringen. Ja, han er sjefen for regjeringen. Han er sjefen for regjeringen, men det fortelles ikke. Og man gir oss et bilde av at kongen har ingen makt, og vi så det tydelig da Stoltenberg stilte seg opp ved siden av kongen og delte ut medaljer og utmerkelser som egentlig skulle være kongens jobb for å gi oss et inntrykk av at nei, kongen han har ingen makt. Det er altså ikke statsministeren som er regjeringens sjef, det er kongen. Det er kongen, det bør ikke være tvil om. Så slik er det, og det står i paragraf 1. Og så kommer man til paragraf 2, og der står det verdigrunnlaget forblir vår kristne og humanistiske arv. Ja, greit nok, det står ikke noe særlig mer om det. Men så står det at denne grunnlov, rettsstaten og menneskerettighetene, altså denne grunnloven som omhandler et kongedømme, den skal altså sikre demokratiet. Hvilket demokrati, hvis man skal ta den andre veien, hvilket demokrati er det som sikrer kongedømmet? Det er en helt meningsløs setning, og paragraf 2 slår ihjel paragraf 1, eller 1 slår ihjel paragraf 2. Så her må man enten velge paragraf 1 eller 2. Man kan ikke ha begge de to, for det De går imot hverandre. Jeg vil undersøke det her at når man sier at vi har et kongedømme, så ble Norge i 1814 konstituert som et kongedømme. Og hva er et kongedømme? Jo, et kongedømme er et enevelde. Det er det ikke tvil om. Og hvis man skal definere et enevelde, Robert, så er et enevelde, det er jo et diktatur. Og hvordan kan man ha demokrati i et diktatur? Det sier seg selv at det kan vi ikke ha. Og det er vel grunnen til at man forsøker å på en måte ufarliggjøre denne kongen. Så det er et skuespill her. For det er kongen som er sjefen. Det skal det ikke være tvil om. For hvis ikke han var sjefen, hva skulle han ellers ha i grunnloven å gjøre? Hvorfor skulle det stå? En tredjedel av grunnloven cirka handler om kongen og kongefamilien. Nei, det er jo derfor vi kan ikke velge våre stortingsrepresentanter direkte. Vi kan ikke velge noen i regjeringen, vi kan ikke velge noen ting. Nei. Vi kan bare stemme på partier, og det er ikke å stemme på noen, det er egentlig bare å gi fra seg myndighet.
egentlig. Du gir fra deg all din myndighet. Du stemmer egentlig ikke på noen, for det avgjør andre. Andre avgjør hvem som skal bestemme. Partiene bestemmer, og kongen bestemmer. Ja, så har vi dette med parlamentarismen, som de bare tok i bruk i 1884. Han sier det selv, fra 1814 og frem til 1884, så hadde vi faktisk en reell nasjonalforsamling på, i Stortinget. Selv om det var det øverste skiktet i samfunnet man valgte disse personene fra. Så man bare bruk parlamentarismen i 1884, bare tok den i bruk i fullstendig strid med dette maktverket av en grunnlov her. Og det er klart at det kan de gjøre, for denne grunnloven har jo ingen verdi, egentlig. Og så har man kjørt denne parlamentarismen i, ja, det er vel i 104 år, frem til i 1988, da dukker denne parlamentarismen opp i denne grunnloven på en veldig finurlig måte. Ja, i paragraf 59 tenker du på da. Ja, for paragraf 58 sier jo det at vi velger fortsatt representantene direkte, men så i påfølgende paragraf så dukker plutselig partiene opp, uten at det er forklart på hvilken måte disse partiene har kommet inn her. Ingenting. Alt er diffust, uklart. Det er tåkelegging av hele denne grunnloven. Jeg synes det er skammelig at ingen, hverken jusprofessorer, jurister, advokater, riksadvokater, you name it, har påpekt denne galskapen. Ingen har gjort det. Ingen. Nei, det dukker bare plutselig opp i paragraf 59. Ja. Valget av distriktsrepresentanter foregår som forholdstalsvalg, og mandatene fordeles mellom partiene. Ja. Etter nedstående regler. Ja. Det bare dukker opp, partiene. Ja, men det står ikke hvorfor de er plutselig. Det står ikke noe. Det er i den opprinnelige grunnloven, står det ingenting om partier. Nei. Og plutselig bare er det der. Ja. Så hvis ikke det er en svindel, da vet ikke jeg. For man har tatt i bruk denne parlamentarismen, uten at det er klart og tydelig innskrevet i grunnloven at vi har parlamentarisme. Og det kan være grunnen til at de fortsatt hele tiden kaller dette parlamentet vårt for storting. Og parlamentsmedlemmene blir titulert som stortingsrepresentanter. Det er også på en måte for å skjule parlamentet bak begrepet storting. For at vi ikke skal skjønne hva som egentlig foregår. Ja, altså når de skriver her i paragraf 2 at denne grunnlov skal sikre demokratiet. Ja. Ja, hvilket demokrati? Nemlig. Vi har jo ikke noe demokrati. Nei, jeg sa vi kan ikke ha et demokrati i et enevelde. Du kan ikke ha et demokrati i et diktatur. Nei, når denne grunnloven sikrer kongedømme, hvordan kan den da sikre demokratiet? Det går jo ikke. Og rettsstaten, kongedømme er jo ingen rettsstat. Nei, det kolliderer. Ja, og hva slags demokrati er det du mener? Rettsstaten, hva slags rettsstat? Og menneskerettighetene, står det. Ja, hva er det for noe? Det er tatt inn noe om borger senere i grunnloven her, men menneskerettigheter, vi har jo ingen menneskerettigheter. Vi har bare de rettighetene som loven gir oss. Og lovene og grunnloven, den gir oss ingen rettigheter. Fordi vi har jo en velferdsstat med privilegier. Vi har ikke en eneste rettighet. Vi er jo ingenting i denne rettsstaten. Ingenting. Vi eier ikke oss selv engang. Det høres veldig rart ut, men vi gjør ikke det. Så hvordan denne grunnloven kan sikre noe som helst, det står ikke her. Det er bare et ønske, da. Man kan ønske seg det. Derfor kan man jo si at vi burde hatt en grunnlov. Ja. Vi har ikke noen grunnlov. Vi har noen paragrafer og noen sider med svindel og bedrag og babbel. Og man kaller det en samfunnskontrakt. Ja, hvem er det som har skrevet under den kontrakten der? Den ble jo laget i 1814, og det var noen personer som underskrev den. Og den har aldri vært lagt ut til folkeavstemning, så den grunnloven, den gjaldt for de som skrev under den grunnloven den gangen, og alle er døde, så den gjelder ikke for noen. Nei. Gjelder ikke for noen.
Vi har ingen grundlov. Det, jeg synes det veldig alvorlig det her, Robert, fordi at slik som den grunnloven, sånn som vi har forklart det nå, så har den ingen gyldighet. Og så har vi alle lover i denne røde lovboken vår som er skrevet på basis av grunnloven. Hvordan står det da til med rettsstaten? Jeg vet ikke om man kan konkludere med det, Robert, at det underliggende lovverk har det heller ikke legitimitet. Nei, er grunnloven ugyldig? Er svindel og et bedrag? Ja. Ja, den er jo grunnlaget for resten av lovgivningen. Da følger det som en logisk konklusjon at da er ingen lover gyldige. Nei. Så vi lever i et lovløst samfunn, et velferdssamfunn uten rettigheter. Vi er slaver med personnummeret og fødselsattesten, og eier ingenting, bestemmer ingenting, har ingen rettigheter. Ok, derfor trenger vi en grunnlov. Vi burde hatt en grunnlov, men da får vi lage en. Ja, det har vi gjort. Vi har faktisk jo laget en grunnlov, og den presenterte vi på 17. mai i fjor, år 2019. Og den ligger på Folkedirekte sin hjemmeside. Hvis dere går inn på folkedirekte.com, så vil dere se den grunnloven øverst. Den ligger til høyre for det videobildet som er der. Bare klikke på den, lese den grunnloven. Den er i alle fall skrevet i nåtid, og gjelder i nåtid. Det som Robert Aasen redegjør for her, gjelder ikke i det hele tatt. Man har ikke satt klart og tydelig at vi har ytringsfrihet. Men det står i den alternative grunnloven som vi har skrevet. Ja, alle lover må jo skrives i nåtid. Ja. For de gjelder jo nå. Det gjelder nå. Hvis de blir skrevet i fremtid, da gjelder de aldri nå. Så da kan de aldri brukes. Nei, det er jo det de har gjort her. Ja, så de har svindlet oss med grammatikken. Og derfor så kan de svindle oss med alt annet også. Mm. Nei, det her er veldig alvorlig, sånn som jeg ser det i alle fall, at når grunnloven er slik et maktverk som den er, det er jo et bedrag. Det er en svindel. Så det underliggende lovverket har etter min ringe forståelse heller ikke gyldighet. Fordi grunnloven faktisk ikke har noen gyldighet. Vi har ikke ytringsfrihet. Vi har ingenting. Vi lever i et diktatur med en monark som bestemmer alt som skal skje i dette landet. For kongen velger selv sitt råd. Derfor får ikke vi lov til å være med og velge regjeringen. For det er han som plukker de ut. Og vær oppmerksom på at man plukker inn mennesker direkte ifra gaten som ikke har vært valgt inn på Stortinget. I et stortingsvalg. Man kan hente inn folk utenfra inn i denne regjeringen. Og det er fordi at kongen velger selv sitt råd. Hvor er demokratiet? Det er jo et bedrag fra ende til annen der her. Ja, når man stadig hører at kongen ikke har noen makt, ja, hvorfor er hele grunnloven full av paragrafer hvor det står at kongen bestemmer? Kongen bestemmer, og vi har kongeriket med en monarkisk regjeringsform, hvor kongen er sjef for regjeringen. Mm. Og hele veien bakover så står det i grunnloven at kongen bestemmer. Ja. Alt dreier seg om kongen. Arvelig monarkisk, det betyr jo at monarken arver regjeringen. Ja. Ja. Bare tenk over det her. Det her bør det absolutt og definitivt bli en debatt om på sosiale medier. Dere må begynne å snakke om denne grunnloven og det vi presenterer her. Det er en viktig sak, slik utviklingen i Norge har blitt. Når kongen arver hele kongeriket, så arver han selvfølgelig også regjeringen. Ja. Han arver jo alt, så det er kongen. Men der har du bedrag igjen. Vi er lurt og svindlet og villedet til å tro at vi har noe vi ikke har. Mm. Vi er villedet til å tro at vi har eiendomsrett og rettigheter, og så eier vi ingenting. Når du nevner eiendomsrett, jeg kan bare tillegge, jeg sitter også med en eiendom.
Og når jeg ser på mitt skjøte, så står det gårdsnummer. Ja, og så står det bruksnummer. Jeg finner ingen steder I det skjøte hvor det står eiendomsnummer. Og hadde det stått, så hadde jeg hatt reell eiendomsrett. Da kunne ikke det offentlige ha kommet og pålagt meg hverken eiendomsskatt eller andre restriksjoner, for da har jeg vært suveren eier av min eiendom. Men alle vi som sitter med egne hus, tomter, dere har kjøpt en dyr bruksrett, og det det som det reelle faktum. Bare ta fram skjøtet og se selv hva som står der. Ja, vi har bruksrett, og ja. Den må vedlikeholdes med stadig nye skatter og avgifter. Så, og slutter vi å betale skatter og avgifter, så tar de hele eiendommen som vi allerede har betalt. Ja. Bare tar de. Så det opplagt, alle kan forstå at det et uholdbart samfunn vi lever I, og nå blir jo konsekvensene verre og verre for hver dag. Ja, det tilspisser seg noe voldsomt I disse tider, med unntakstilstander og hva de ikke syr I sammen, sånn rent lovmessig. Men hva har de å støtte seg til I det de holder på med I dag? Ingenting. Vi har ikke en grunnlov som faktisk gjelder. Og når ikke grunnloven gjelder, så gjelder heller ikke lovverket som det underliggende lovverket. Og hva det for folk vi har som sitter og regjerer over oss? Regjerer over oss? Det ikke vi folket som nå bør begynne å regjere oss selv? Det derfor vi arbeider for å få på plass direkte folkestyre. Det fordi at vi skal kunne slippe unna dette bedraget, denne svindelen, dette diktaturet som vi lever midt oppe I. Og kunne få det slik som folk I Schweiz har det. De bestemmer I eget hus. Og nå må vi komme dit at vi folket nå bestemmer selv I det norske hus. Ja. Jeg kan aldri tenke meg at det noen som kunne tenke seg å gå over til naboen og si til naboen sin at kjære naboen, nå orker ikke jeg å styre og stille hjemme hos meg selv, så nå får du komme til over her og du skal få tilgang til min bankkonto og bilen og alt. Ingen av dere vil gjøre det. Men vi gjør det når det gjelder det norske hus. Vi gir disse menneskene diktatorisk fullmakt til å gjøre hva de vil I det norske hus. Og vi bor da vitterlig alle sammen I det norske hus. Ja, egentlig så jo folket den suverene. Det folket som bestemmer. Det folket som eier land og alle ressursene der. Ja. Så hvis folket vil, så kan de bare bestemme selv. Behøver ikke noen politikere, behøver ikke Stortinget. Behøver ikke regjering. Vi skal ikke ha noen regjering som bestemmer over oss. Nei. For folket kan bestemme selv. Nemlig. Så når folket blir klar over det, at det folket som makta, de må bare bruke den. De må bare forstå at de kan bestemme selv, og de behøver ikke å gi fra seg makta. Og det jo idiotisk å gi fra seg all makt til noe man ikke kjenner og ikke vet hva de kan finne på for noe. De kan jo gjøre hva som helst. Du kan sammenligne med hvis du en bonde og har en gårdsgut ansatt, at du finner ut at du ikke vil styre gården selv og drive gården selv, og så sier du til gårdsguten, her har du nøklen og alt sammen, og bankkortet mitt og alt, og passord, og så nå kan du styre gården. Og du kan gjøre som du vil. Ja. Og sånn, og så får du gjøre, du kan gjøre akkurat hva du vil, og fullmakt til å gjøre alt. Jeg blander meg ikke bort I noen ting. Og så får jeg håpe det går bra. Ja. Det ingen med vett I behold som gjør noe slikt. Nei, da kan man jo være sikker på at det går ikke så bra. Man kan jo selge hele gården. Mm-hmm. Og det jo det de gjør med Norge nå. De selger ut hele Norge. Ja, det har vi solgt så å si alt. Ja. Vannkraften og røbbel og bit. Solgt og stjert ifra folket. Mm. Men vi I Folk Direkte, vi jobber for direkte demokrati, direkte folkestyre. Og dere som ser dette videoprogrammet med oss her nå, bør begynne å være egne folkopplysere og fortelle venner og kjente hva det her egentlig går I. Og Folket Direkte, det bare vi som har løsningen
på de problemene vi står midt oppe i. Vi har for det første skrevet en alternativ grunnlov, og vi har også skrevet prinsippene. Det var det Robert Aasen som satte sammen de direkte demokratiske prinsippene, og han gjorde et genistrek til Robert Aasen. Han skrev og forfattet en velgergaranti, som er en kontrakt. Og en kontrakt er den høyeste form for lov. Så alt ligger til rette for at vi skal kunne innføre direkte demokrati i Norge. Så vær med og støtt oss i Folket Direkte. Bli medlem, bli betalende medlem, for vi har ikke støtte fra det offentlige økonomisk, så vi må bruke egne penger for eventuelt, for blant annet også produsere slike programmer som dette her. Og vi behøver, ja, det finnes ingen begrensning på antall medlemmer i Folket Direkte, vi skal ha hele det norske folk som medlemmer hos oss. Det er målsettingen. Hvor utopisk det enn høres ut, så er det vår målsetting. Og vi skal ha et flertall til valget, og det må alle sammen være med og bidra til at vi klarer faktisk å komme inn på Stortinget nå, og iverksette de tiltak som må til for at vi skal kunne få et direkte demokrati. Vi kan være med på gruppen vår og debattere det her, for det er et viktig tema vi tar opp. Hvordan vi skal kunne komme til skudd, hvordan vi skal kunne bli kvitt dette diktaturet som vi lever midt oppe i. Og det er kun direkte folkestyre, det er kun vi, folket, som kan gjøre noe med det. Ingen andre som kan komme inn og løse det her. Vi har løsningen, ingen andre har løsningen. Ingen. Jeg vet ingen andre. Nei, de prater bare om alle problemene uten å ha noen løsninger. Men jeg kan jo bare legge til det at vi måtte ha noe konkret, noe håndfast, noe som ikke de andre partiene har. Og det var en kontrakt, en skriftlig kontrakt, som binder oss til direkte demokratiets prinsipper, slik at vi er til å stole på. Og skal vi være til å stole på, så må vi være til å stole på. Det er ingen andre som er til å stole på. For det er jo et lov- og lyvesystem, hvor ingen behøver å holde noen ting. Ingenting. Det er denne grunnloven her bevis på. Så bli med i Folket Direkte. Meld deg inn. Og fremst av alt så behøver vi 5000 underskrifter for og kunne stille til stortingsvalg nå i 2021. Og den underskriftslisten, den er det mulig å laste ned via vår hjemmeside, printe den ut, fylle i feltene og signere. Og sende den inn til adressen nederst på arket der. Det er 17 kroner frimerke og så en konvolutt. Og det er ikke stor jobben. Vi står på faktisk hver eneste dag for å få ut dette budskapet, men det er klart at vi holdes nede på Facebook, og vi kommer ikke bli omtalt i press og media overhovedet. De tier oss ihjel, for det er en direkte trussel mot det bestående med etablissementet, det som vi kommer trekkende med her. Så de vil ikke at vi skal komme fram. Men sender du inn det underskriftsskjemaet, så få gjerne med flere til å skrive på det skjemaet. Det er plass til flere signaturer der. Så vi håper det at dere er med oss. For er dere med oss, så er dere med det norske folk. Og Folket Direkte er folket. Vi er ikke et politisk parti, og det er viktig å få fram. Vi er en grasrotbevegelse, og vi er ikke bygget opp organisatorisk med denne pyramideformen slik de politiske partiene er. Vi er bygd opp som en grasrotbevegelse, vi har en flat struktur, og så har vi en sentral ledelse som skal se til at dette går greit. Ja, med direkte demokratiet bestemmer du. Riktig. Har vi noe mer vi
Nei, vi får ta en pause i hvert fall og tenke oss om vi har noe mer. Ja, jeg vil tro at det som vi har kommet fram med her i dag, det, vi kommer nok til å lave flere programmer som går på dette med grunnloven, det jeg sikker på. Det kommer til å bli et tilbakevendende tema, for nå vet dere hva dere har å forholde dere til. Så da kan vi vel si takk for oss. Og... Ja, foreløpig takk for oss. Foreløpig takk for oss. Ha det riktig godt alle sammen.